Men ok. Ja, ok. Velkommen, Erik. Takk. Vi kaster oss ut i det. Vi bruker tida maks. Ja. God idé, Alex. Ja, det bare å kaste seg ut. Ja. Og det begynner å kile litt i keeperhanskene, VM-hanskene nå. Nå vi i innspillingstid et par uker før VM starter, så det som hører på nå, så dette her, nå begynner å tettne seg til i mediene og alt mulig. Begynner å kjenne kriblinga komme? Ja, jeg gjør det, men jeg har jo sett at noen spillere har sagt at en må prøve å ikke glede seg for mye. Ja, mine damer og herrer, Erik Thorstvedt! Det så bra, hvordan går det? Ja, så fordi at du kan nesten bli sånn tappa når du kommer frem til mesterskapet, så du helt utslitt før du kommer i gang. Ja. Så jeg tenker bare å leve med det, og jeg skal jo være på åpningsmatchen, som Mexico-Sør-Afrika i Mexico City. Og det jo en fantastisk start på VM da. Får med seg den i en sånn Estadio Azteca. Azteca. Det veldig grov for disse Azteca-indianerne. Azteca-indianerne som holdt til i Mexico. Sant. Og det var verdens største by i år 0. Oi. Og de drepte hverandre det var jo en uoppdaget by, men de offret hverandre. Ja, når de dreper hverandre så mye og likevel den største byen, da har de mange folk å ta. Ja, det var mye å ta. Og gudene var tørste. Ja. Det var ikke bra, vet du. Hvis du har sett disse filmene og lest deg opp på hvor gærne de var. Men også trodde de at det var svalene som skrudde på solen. Så når svalene dro ut om morgenen, så trodde de at det var svalene som skrudde på solen. Så jeg har vært der faktisk og fått en tatovering her av en fugl på leggen. Ja, som sånn Azteca-symbol, ser du det? Wow. Det solfuglen fra aztekerne. For en kilde til info jeg har funnet her da. Ja, det jo helt sykt. Ja, men det jo legende å komme dit da. Det jo egentlig en av verdens største byer. Det var bare på grunn av en kommunesammenslåing i Tokyo at det ikke verdens største by. At Tokyo slo, for det ble kommunesammenslåing. Ja, og den stadion har jo huset ekstremt mange kule matcher da. VM-finalen i 86, 1970, pluss dette syke Maradona-målet, eller to syke Maradona-mål i en match, der han tar ballen på midtbanen og dribler hele England og skårer, og så senere da han skårer dette Hand of God-målet, der han jukser og slår ballen inn med hånda, og det jo liksom på ryggen av Falklandskrigen som var rett før, så det var jo ekstremt mye som lå i den skåringen da, og for han så synes jeg det var bare ekstra kult å jukse litt for å slå England, for liksom bare trykke trynet deres enda litt lenger ned i dritten. Ja, men det var sekunder før var det. Ja, det var før var. Ja, det var før var. Det jo sånn, min fars generasjon har jo et veldig anstrengt forhold til Maradona, fordi man var jo England-fan på sin hals, ikke sant? Så England hadde jo en god vei til finalen i det VM-et der. Er det litt det samme der og for din del? Et litt sånn Maradona som jo var aktiv i din aktive spiller? Ja, vi spilte mot Maradona på Ullevål stadion rett før VM i 86. Da spilte vi mot dem og slo de 1-0. For det det perfekte tidspunkt å spille mot en VM-nasjon rett før de skal ut i VM. Ja. For da de litt redde for å bli skadet. Maradona gjør ikke all verdens. Men det jo litt kult å ha det på CV-en da. Og jeg var jo fra han var 16 år så var jo han en sånn fenomen som vi hørte om selv i Norge da. Ja. Og så var det en sånn ikonisk oppvarmingsvideo fra Napoli-match. Der en sånn greie der han står bare og på en måte leker seg med ballen og bare det bare så sykt å se det. Selvfølgelig nå spillerne de ble jo bedre og bedre, men den gang å se en mann og en ball som var så i synk, som var ett på den måten der, det var noe du aldri har sett før. Og de forteller jo at nå så spiller de en Life is Life over høyttaleranlegget, og de sier jo at når motstandere skulle spille mot Maradona og Napoli der, så de sto i grunn bare og så på Maradona under hele oppvarmingen. De varmte ikke opp så mye selv. De bare stod og kikket på han, liksom. Han var legende. Ja, helt sykt. Det var bare en som hadde vært der før, og det var kanskje Pelé. Ja, Pelé, det har vel liksom vært en krangel i Sør-Amerika, hvem størst, Pelé og Maradona, og så endte det jo i forferdelse VM-messig for Maradona i 94, for han ble jo tatt i doping i det mesterskapet. Hva var det han hadde dopet seg på da? Var det kokain? Nei, det var jo slankemedisin, tror jeg. For han hadde jo lett for å legge på seg, så han måtte jo prøve å få ned vekta si.
stemmer det. 94-VM. Altså, la oss hoppe tilbake igjen til begynnelsen av 90-tallet, fordi du jo tettere, skal vi si, på landslagsuniverset, både apparat, spillere, presse. Hva den største forskjellen fra starten av 90-tallet, når vi skulle kvalifisere oss til VM? Det var vel ikke noe sånn, hadde vi et håp om å nå VM i 94, eller var dette her det kom overraskende. Det kom overraskende fordi vi var i grupper med Nederland og England, og det å slå ut de fra et lag som ikke hadde vært i VM siden 1938, det var litt sånn utopisk egentlig. Ja. Så, men så kom Myggen. Ja, så kom Myggen, og så jeg har jo vært med på mange kvaliker før det, og vi hadde alltid håp, og så tapte vi første match. Og så på en måte, here we go again da. Men første kamp til VM i 94, så tror jeg vi slo San Marino 10-0. Ja, det husker jeg. Det var bare San Marino, men likevel. Da var vi på en måte i gang da. Ja, det var da Myggen danset sånn samba foran mål. Ja, mulig det. Ja, det hans eneste mål. Så til og med, jeg hadde jo en... Altså det jo vanlig at keepere går opp på slutten av matchen når du desperat trenger en scoring. Så går de opp på corner da, for å prøve å score. På stillingen 10-0 finner jeg ut at jeg vil også score. Jeg vil også ha mål. Så går jeg frem og prøver å score. Det jo drit usportslig da. Det jo ganske klysete gjort. Og så verst av alt at San Marino kontra, og jeg må takke Erland Johnsen, en stor staut norsk midtstopper, for at han reddet meg fra tidenes flause. Hvis San Marino hadde skåret mens jeg lå og kavet opp i motsatt feltet. Ikke bra. Altså det sådde et sånt frø, kanskje sånn at dette her kan bli når man går ut av en selvtillit med en 10-0-match, og så det var jo jeg vet ikke om det var et landslag med selvtillit, eller om det var ambisjoner, var det akkurat en periode hvor vi hadde veldig mange utenlandsproffer, at man kanskje underveis der bare som, dette kan jo faktisk gå. Jeg tror det handlet veldig mye om Drillo som trener, fordi at han var sabla flink til å stikke hull på litt sånn motstandernes store spillere, store ego. De ikke så bra. Han var veldig flink til å være bare ekstremt faglig da. Ikke for å slenge dritt om motstanderen, men han hadde jo et ekstremt bra blikk for å analysere styrker og svakheter. Så han var jo flink til å få oss til å forstå at dette kan vi greie. Altså, det gikk jo så langt som etter at vi spilte 1-1 mot England på Wembley i den kvaliken og hadde ganske flaks, så var han sånn, holdt opp henne, sorry gutter, de var litt bedre enn det jeg trodde de var. Altså, så han hadde snakket England litt ned da, at dette skal gå fint, og så var vi litt på kjør i den matchen, den ble reddet av et sånn Kjetil Rekdal-skudd i krysset. Så jeg tror Drillo var perfekt for sin tid, akkurat på det tidspunktet, så passet det enormt bra med hans spillestil, men det var fortsatt, du spilte fortsatt mot litt sånn luksusspillere, som kanskje ikke løp så mye, og vi hadde jo dette at med en gang motstanderen mistet ball, da skulle vi slå til. De 3-4 sekundene etter at vi vant ballen, da var det andre lag i ubalanse, og da skulle vi hogge. Da kom flopassningen. Nei, den var litt mer egentlig i balanse, når de andre lå bak, og liksom i full balanse, så var det ofte at du ga ballen til venstrebekken, som klinket langt til Jostein Flo, som lå ute på høyre kant. For vanligvis så stilte du gjerne med en spiss på topp, som du siktet mot, men vi gjorde det litt omvendt da, vi satte den ut på kant, så du slo en diagonal fra venstrebekk til høyre kant. Men dette med å ta lag i ubalanse, det var veldig sånn, at da skulle bare ballen frem med en gang. Skulle utnytte de sekundene, og det funket veldig. Kontring, rett og slett. Ja. Men det der var ikke det liksom forut sin tid på noe vi så veldig med Pep Guardiola, Barcelona, som med en gang de mistet ball, de gjenvant, at dette her ble egentlig en slags en standard måte å presse på i europeisk fotball 10 år senere? Ja, alle fant jo ut etter hvert at de sekundene der, når du tar for når du vinner ballen fra et annet lag, så er de ofte på vei fremover. De har skjøvet folk litt høyt i banen, de ligger ikke perfekt sånn i balanse med laget sitt. Så dette har jo blitt og etter hvert så fant jo motstanderne litt ut av Norge også. For eksempel i 98, så etter å ha slått Brasil, så gikk vi jo videre, og da spilte de mot Italia i utslagsrunde. Og de hadde jo funnet ut av dette her, så med en gang de mistet ballen, så bare dreit de alt og bare spurte hjem.
Altså, da prøvde de ikke å gå i oss. Altså, da bare spurte de hjem, og så sa de ok, vi står her, vær så god, nå kan dere prøve å spille oss ut. Yes. Og det var mye vanskeligere. Så de vant jo den kampen 1-0, tror jeg. Ja, Donatell, hva het han for noe? Han som skårte. Donald, var det Donald der også? Han som i Donald var for tida. Ja. Men Drillo fikk jo kritikk for det. Han ble aldri liksom æret av den internasjonale pressen for å spille vakker fotball. Nei, med en gang når vi kvalifiserte oss, så var det jo Norge var en hype. Litt sånn så nå at mange hadde veldig tiltro til Norge, at de skulle gjøre det bra i VM. Og når det da gikk dårlig, da, for vi gikk jo ikke videre, så kom jo knivene ut. Og det kommer nok, særlig internasjonalt, og det er jo en sånn type spillestil som du bør vinne med. For hvis du ikke vinner med den, så er estetikken ikke akkurat på plass. Så folk synes jo det var en litt sånn treg måte å spille fotball på. Det var ikke så veldig vakkert, men som Drillo sier da, hva er fin fotball? Han har jo en sånn, hvem skal definere hva som er fin fotball? Og personlig så dreit jeg jo i det. Det var akkurat det samme for meg, hvordan vi vant, så lenge vi bare vant. Så jeg brydde meg ikke. Men så er det gjerne en sånn som nå, så er spillerne annerledes. De er ikke så blindt adlydende som de var den gang. Så det å spille på den måten tror jeg er kanskje vært vanskeligere for å få spillere til å gjøre nå da. De spiller veldig annerledes i klubbene sine, og Ståle spiller jo på en litt annen måte, selv om man har noen helt klare elementer fra Drillo og det han stod for. Men har de helt sluttet å drikke øl, eller i garderoben? I garderoben? Nei, det var vel mest på smuget. Det var vel det. Et legendarisk utested i Oslo. Og jeg tror det var Myggen som lurte med seg forskjellige spillere. Ja, altså han var jo en festglad fyr, men han det var jo, og jeg tror det var en god ting da, at vi på en måte gikk ut og feire ting sammen. Ja, dere ble på en måte folkelige. Dere ble det. Ja, det var jo sånn en del som vi var ute blant folk. Men Drillo likte ikke fyll. Drillo... Han likte ikke musikk heller. Nei, men han var sånn at han egentlig ville mest konsentrere seg om det som skjedde på banen og det sportslige. Så etter at Myggen og Henning Berg hadde vært ute og drukket øl i Frankrike-VM, det ble jo et helvete. Det eksploderte jo. Så spurte vel egentlig om drakk dere alkohol, og så lenge de bare sa nei, og han visste at det stemmer sannsynligvis ikke, men da var han fornøyd, for da hadde han fått et svar som gjorde at ja, men da kan man gå videre, da legger vi det bak oss, og det var kanskje det beste også. Det er klart å begynne å sende folk hjem og sånne ting, det gikk jo på en måte bra. Ja, Drillo sier jo alltid at underfokusere på problemene. Men vet du om dette elementet finnes i dagens tropp? Å gå ut og ta seg en øl? Ja, vi har ikke fått noen sånne skandaler, Nusa på byen, eller? Nei, og jeg tror at i dag så har det et mye større støtteapparat. Det er på en måte mange flere som kan være med å tilrettelegge for individuelle behov. At folk skal på en måte ha adspredelser som gjør at de ikke føler at de må åpne den ølen, og så kanskje til og med det blir åpnet for at folk får tatt seg en øl i løpet av mesterskapet. Det ser jeg ikke vekk ifra det hele tatt. Det er vel to veldig store forskjeller fra oppkjøringen, eller sånn landslaget før 1994 og den generasjonen som er fotballspillere nå, at kanskje den ventilasjonen i fellesskap med den pilsen og den festen, som jeg har hørt, altså det har vært veldig mye fest og fyll med landslaget og tett bånd til pressen og alt det der, vi skal ikke gå inn på det, men det virker som dagens generasjon unge fotballspillere har en helt annen mentalitet, sånn, skal vi si en flinkismentalitet, at jeg må ha nok treningstimer for å slå konkurrenten, at hvis du ikke er flink, holder deg borte fra rus, trener og er ekstremt nøyaktig med å ta vare på kroppen din, og legge inn mange timer, så blir du akterutseilt. Og så er det disse pengene i tillegg. Da. Det er vel de to største forskjellene fra 90-tallet til nå, eller? Ja, jeg tror du har rett i det at den enkelte er mye mer bevisst på sin egen form og hva man må gjøre for å være på topp, da. Ja. Altså når jeg var i England, og da snakker vi om at jeg kom helt på slutten av 90-tallet, da hadde du en sånn he drinks hard and he plays hard. Det vil altså si at det var en sånn æresgreie. Hvis du var sånn som kunne drikke mye, men likevel gå ut på banen og levere, og det var det mange engelske spillere som kunne gjøre, så var det liksom en sånn tommel opp. Men det slipper du ikke unna med i dag, altså. Det
Men det som engelskmennene redda seg med, var jo denne enorme fighting-spiriten de hadde. Altså, selv om de hadde vært ute og drukket ganske tøft kvelden før, så gikk de på trening og ga jernet da. De hadde bare en sånn enorm spirit. Men jeg var jo også i Tyskland et par sesonger, og det er klart profesjonaliteten der var på et helt annet nivå. Du ble veid hver dag, hvis du ikke presterte på trening. Du ble veid? Ja. Ble du veid hver dag? Ja da. Hvordan var vekten da? Og gikk du mye opp og ned? Ja, jeg la på meg 10 kilo, og det var bare på grunn av at jeg gikk i vektrommet. Så jeg gikk jo opp, og det var jo positivt fra 82 til 92 i løpet av de 2 år. Ja. Så, men i Tyskland så røykte en god del spillere. I England var det ingen som røykte, men de drakk i stedet for. Og det var i Tottenhams garderobe? At de drakk? Nei. Spilte du samtidig som Gassa? Ja, du gjorde det. Ja, du husker han fra garderoben? Ja, selvfølgelig. Det er jo legende! Ja, det er legende. Men han var tørst. Ja, men jeg vet ikke om han var den Men hadde ikke han noen skandaler da? Jo, men han er jo en misbruker. Han har jo havnet ut på narkotikakjøret, og det har vært så jeg er jo bare glad at han lever. Ja, han lever ennå. Prater du med han nå, eller? Vi treffes i garderoben i Tottenham? Av og til. Og det er jo mange som sier at det var jo så synd at det gikk som det gjorde med han. Karrieren på en måte gikk nedover, og han fikk alle disse problemene. Men med han så går han å snu på det og si, så fantastisk at han hadde den karrieren han faktisk hadde, på tross av alle de problemene han kom med. For han hadde masse sånn mental bagasje. Han hadde obsessive compulsive disorder. Han hadde Hva er det? OCD. Det at du må, sånne tvangstanker om at du må sjekke komfyren 10 ganger for å se at den er skrudd av. De kunne banke på døra 1:30 på natten når vi spilte bortekamp for en Gasser som ikke greide å være alene med sine egne tanker. For hvert 5. steg så måtte han dunke venstre tå ned i bakken når han løp. Mens han spilte. Men han mistet jo nagler på stortå. Det høres ut som han hadde en litt hard oppvekst. Ja, det hadde han. Og han, det er klart det er mange spillere som kjenner et prestasjonspress når du er på banen. Men for han så var det helt omvendt. Hans press startet han gikk av banen. På banen så var han fri. Så når vi hadde trent ferdig, så kunne han gå og spille 1 time lenger med juniorlaget på trening, fordi at da hadde han på en måte, da hadde han fred i sinnet sitt. Og problemene kom på at han gikk av, og han ble jo en helt enormt god spiller. VM i 1990, etter det så var det en klokkeklart mest populære person i Storbritannia. Det var Gassamania. Han måtte smugles ut fra treningsfeltet bak i bagasjerommet på biler, liksom. Og han var enormt populær, og jeg visste jo at dette kommer ikke til å vare. For du vet, den lille stemmen som forteller deg at akkurat dette bør du kanskje ikke gjøre. Den stemmen er ganske rolig hos Gassa. Den sier ikke så mye. Så han gjør ganske mange syke ting. Og før eller senere så vil jo det på en måte, så gjør han noe som er så dumt da. Men av og til så beveger fotballen seg inn i kunstnernes verden. Skjønner du? Og som kunstner så er det ikke alltid lett å ha kontroll på følelser eller sinne, eller ikke sant? Det er jo det er vanskelig. Og dette var ikke spillere som var sånne akademiprodukter, som var kjørt gjennom en sånn sabla utdanningsakademikvern, der mange mener de kom ut akkurat prikk like på andre siden. Gasser var bare en natural born fotballer. Altså han var bare født sånn. Hadde det bare i seg. Og ble jo bra på tross av at livsstilen var jo tvilsom. Altså, han gikk jo til Lazio, og hvordan de kunne finne på å kjøpe han, det er jo et stort mysterium. Men i hvert fall så fikk Dino Zoff, legendarisk italiensk keeper, han VM-vinner, han var jo manager og trener for Dino Zoff vant VM i 82. Ja, for Lazio, og han fikk et bilde av Gassa på stranda, pre-season da, på sommerferie. Så han sa, jeg håper det er bare hans hode satt på en annen sin kropp, for han hadde ikke akkurat holdt formen ved like den sommeren da. Så det er en sånn syk historie om han i Roma, så han fikk jo beskjed om at han kjørte motorsykkel til trening uten hjelm, og så fikk han beskjed om at det skal du bare drite i, det gjør du ikke. Neste dag kjørte han med hjelm, men kliss naken. Da har du humor, altså.
Men var det i Tottenham-garderoben da, var det, for Gerhard Lineker var vel også der da? Var det en av de to som var som bautaene, som ordstyreren, eller som var liksom den gravitasjonen i garderoben, kan du huske det? Nei, det var vel mer, altså det var klaner da, du hadde denne Crazy Bunch, denne galne gjengen, og selv etter engelsk fotballstandard, så den gjengen som var i Tottenham på den tiden legendariske. Ja. Altså det som skjedde, det skjedde bare syke ting da. Og så hadde du den fornuftige gjengen, den kjedelige gjengen, som var Gerhard Lineker, Gary Mabbutt, Mick Schøll, noen til. Og så hadde du kanskje noen som kunne ha litt sånn fot i begge leirer da. Men det var jo en rar blanding som vi vant jo nå da. Ja. Tottenham har ikke vunnet så mye. Så på tross av at det var en form for, det vil jeg si, det var en slags utdritningskultur. Det var ikke lagbygging sånn som vi kjenner det. Det var jo mer snakk om taking the piss og alt dette greiene her. Men de hadde de var gode fotballspillere, og så hadde de denne fighting spiriten og det der greie som gjorde at de bare ga jern, altså, som var veldig, veldig imponerende. Men England sleit jo mange år med at de vunnet VM i 1966, fordi at da trodde jo at de bare var best, og det bare fortsatte de med, selv når det var bevist at det dere jo faktisk ikke da. Så de trengte jo litt utenlandsk innflytelse som startet med Arsene Wenger, som kom inn som manager for Arsenal, og så nå det jo veldig, veldig på stell i England, må jeg jo si. Det en ting jeg har lurt på, fordi jeg har alltid vært England-fan, og så har de vært så nære de kvartfinaler og semifinaler, så det noen dumme røde kort og noe selvmål, men det virker som at det alltid lugger litt for det engelske lagene, har gjort det helt siden jeg har fulgt med fotball siden 90-tallet. Og det noe, jeg vet ikke om det en parallell her, men det var interessant å høre hva du tenker om det, at det nesten så det norske landslaget etter det siste mesterskapet i 2000, hvor vi ikke kom til noe mesterskap før nå, at det har vært en slags sånn masse spillere med selvtillit, men at det kollektive landslaget har en slags et mindreverdighetskompleks, en sånn lav selvtillit som gir utslag at det alltid mister det når det gjelder som mest. Og jeg vet ikke om det en parallell der, Norge og England på 2000-tallet? England har jo hatt masse sånn golden generation-greier som bare aldri har greid å gjøre noen ting. Det jeg har savnet både med England og kanskje med Norge, at i Tyskland så var det knalltøft. Hver dag på trening var en daglig krig. Det var et hierarki, og du måtte på en måte jobbe deg opp gjennom det hierarkiet på en måte for å avansere. Og hvis du da ble god nok, så kom du gjennom det på det tyske landslaget. Men da var du tøff i nøtta, altså. Så tøff i nøtta at når det ble straffekonk, så vant alltid Tyskland straffekonkene. Fordi de var, mens i England så var det mer sånn, det så farlig? De hadde det der litt avslappet forholdet til mat og drikke, til treningskulturen, det var mer snakk om å holde seg i gang gjennom uka for lørdag klokka 3. Da smalt det, altså. Men hva du gjorde ellers på trening er ikke så viktig da. Mens i Tyskland kunne du risikere ikke få spille på lørdagen hvis du ikke var god på trening gjennom uka da. Det var mye mer sånn. Så profesjonaliteten var jo mye større hos tyskerne. Og England har jo tatt mye på straffekonk da. Sant? Og Norge, det jeg følte med Norge var at Norge kan ikke, du cruiser som regel ikke gjennom en kvalik. Du må være i litt tøffe situasjoner. Vi var i noen playoffs og sånne ting. Men når du da trenger en scoring, når det 10 minutter igjen, når du trenger en scoring, så må noen steppe frem, og så må de fikse det. Og det var det aldri noen som gjorde. Sant? Og det kan du si at det tilfeldig og sånne ting, men vi hadde jo litt det da. Når vi ligger under 1-0 på Wembley, så har det Kjetil Rekdal det der skuddet opp av hatten da, i krysset. Og jeg følte på mange måter at det gode spillere på Norge, men vi hadde aldri de som greide å ta det ansvaret når vi virkelig trengte det da. Så, og så har vi selvfølgelig superstjerner, globale superstjerner nå, som vi ikke hadde. Vi hadde gode spillere, men vi hadde ikke spillere på det nivået. Vi hadde Solskjær da. Vi hadde Solskjær. Men han var jo veldig mye en superinnbytter for Man United. Sant. Erling Braut Haaland Han var super, men han var innbytter. Ja, god spiller, og vi hadde mange gode spillere, men vi greide aldri å på en måte sette det sammen når du virkelig gjaldt da, for du må ta de der mulighetene. Men det var en kamp nå for Arsenal med Arsenal, hvor Ødegaard steppet opp,
og kom seg rundt, og fikk sentra innenfor 5-meteren, tror jeg, og så gikk han i mål, og så vant de 1-0. Ja, det var den matchen mot West Ham nå, som vi måtte vinne da, for hvis de ikke hadde vunnet den, så hadde jo sannsynligvis... de måtte vinne, men da steppet Ødegaard opp. Ja, da kom han inn og startet med benken, noe som er litt uvanlig for han da. Så, men han er jo en strålende fyr både for Arsenal og for landslaget. Altså, det er for en kaptein, altså. Og hvor mye det betyr for han. Så når han var skadet da, og når han ikke fikk være med for Norge, så var han der. Han var med og backa, han var til stede. Nei, vet du hva? Det virker som han er en fyr vi har manglet i mange år. Ja, men hatt gode Brede Hangeland var jo en fantastisk kaptein, han. Ja, men han var forsvarsspiller da. Ja, og du ser litt ned på de. Nei, men han var forsvarsspiller. Da må de løpe mye, tenker jeg. Han var litt mindre verdt som menneske, Alex. Nei, du skal ikke tenke på hva du mener om keeper, altså. Nei, men jeg tenker på midtbanen. Det ligger mye løsninger i midtbanen, og playmakeren på en måte da. Ja, og det er jo han er jo en som kan dirke opp det der forsvaret til motstanderen. Ja, og så kan han vippe opp både Nusa og Haaland foran seg. Det kan bli magisk der. Det kan det. Men var du kaptein? Jeg var kaptein etter VM 94, når Rune Bratseth ga seg. Da var jeg kaptein, men da var jeg jo... Jeg burde gjerne gitt meg i 94, jeg også. Nei, du burde holdt på mye lenger. Ja, men jeg hadde jo så mye skader. Jeg greide jo nesten ikke å komme ut av senga. Ja, men hvordan er det nå? Nei, altså alle har jo et eller annet. Ja, men har du fortsatt skader som henger igjen? Ja, jeg har et ræva kne og en litt tvilsomme rygg, men det er jo veldig få som kan si at jeg er helt perfekt. Jeg kjenner ingenting, jeg. Var det prolaps? Ja, jeg har hatt prolapser og men fotball er litt som rock'n'roll. Har du vært på mange scener, så går det litt bein, og det går litt til helvete. Sant, og det er klart, når du bøyer deg inn i målet og henter ut ballen så mange ganger som jeg gjør, da får du litt ryggproblemer. Det er en slitasjeskade der. Du slenger deg ikke etter ball. Og så pinlig, folk må komme og hjelpe deg løs. Nei, det er ikke bra. Du ser jo veldig bra ut nå da. Du ser jo ikke så ødelagt ut nå. Du mener han gjorde det før? Nei, men han var jo skadet. Ja, men du måtte jo trekke deg. Jeg skal ikke klage i det hele tatt, jeg. Så nei, alt er fint. Har du blodgjennomstrømning i hele kroppen? Så vidt jeg vet. Er det en spesiell kroppsdel du tenker på? Spesielt? Nei, men jeg vet jo bare at vi er gamle blitt. Men jeg tok alle sprøyter, piller, operasjoner jeg bare kunne. Og når jeg treffer noen av de gamle legene, så bare tar jeg de i hånden og sier tusen takk for alt du gjorde for meg. For jeg visste jo at det kan jo bety at du sliter med noe av dette her livet ut, men det er akkurat når du har den muligheten, det er når du har den karrieren. Og da gjør jeg det. Så jeg har fått mye greier, men jeg håper at alt var innenfor dopingreglementet. Ja, det er ikke lett å vite. Nei, for bare en sånn syk greie i VM, så var det en sånn, du kan smertestillende sprøyter, det kan du ta, men du kunne bare ta det for å gjøre det litt mer behagelig for deg å spille. Hvis du måtte ta det for å kunne spille, da var det doping. Ok. Det var en syk forskjell da. Altså, jeg kommer ikke ut på, men ta denne. Ja, det er doping. Jeg greier å spille, men det er ganske vondt. Ja, men da tar vi akkurat samme sprøyter da. Det var veldig rart. Det var andre tider. Var det ikke tisseprøve? Jo, det var det som var... Men det var noe doping var lov, bare du ikke hadde så vondt. Ja, altså, du er jo litt nervøs når du blir plukket ut på en dopingprøve. Ja, det er jeg hver gang. For det er jo folk som har blitt tatt på sånne merkelige greier. Det er en ting vi diskuterte i podden med flere, skal vi si, både eksperter og folk rundt. Og det har aldri kommet til overflaten, men det var jo spesielt på 90-tallet, 2000-tallet, så er det jo ryktes jo italienske og spanske lag hadde en løpskapasitet som engelskmennene bare ikke kunne fatte og forstå. Jeg har sett Rio Ferdinand og Carragher har jo snakket mye om dette her, bare sånn, de insinuerer litt, men det er ting som har foregått i fotball, spesielt i disse årene her. Har det vært noe som har vært uttalt i blant spillermiljøet, at bare sånn, disse her spillerne er for bra form, altså? Juventus som du nevner, Italia er jo på en måte, det var kjent at det ble i hvert fall påstått. Så Sør-Korea i 2002, da hadde de jo VM på hjemmebane. Jeg tror det var Gus Hiddink som trente de. Og vi spilte mot de i Hongkong noen måneder før med Norge. Altså, jeg har aldri sett noen springe så mye. Altså, det var helt
sinnssykt. Og de kom vel seg faktisk til en bronsefinale i det mesterskapet. Og, så det jeg tenker sånn, I don't know. Men det som problemet med fotball at det vanskelig å få dette gjort for alle spillerne, fordi at det alltid noen som snakker. Det for en stor tropp, og i klubblag så det noen som blir solgt, og så de sure på klubben, og så snakker de. Sant? Så jeg tror jo at det kommer til å være dopa spillere i VM i USA nå, men da det enkeltspillere som har vært skadet, vært bakpå, tatt en snarvei. Det tror jeg finnes, men at det lag, hele klubber som driver på med sånt, det tror jeg ikke, for det for vanskelig rent praktisk å få det til oss. AC Milan. Ja, de hadde jo sånn Milan Lab, der de drev og forsket og styret, men jeg vet ikke, men jeg tror de seneste årene så tror jeg i hvert fall det finnes veldig lite av oss. Men la oss hoppe tilbake til, altså, du kom jo fra, da, det het vel ikke Premier League den gang, men det en sånn formalitet, det i hvert fall øverste nivå, første divisjon i England, FA Cup gull, og så kommer du til VM, kanskje noe du ikke hadde sett for deg, men også, hvordan var det for en norsk tropp og en norsk spiller å komme til liksom, VM-sirkuset med alt det innebærer? Altså når det kom til USA, hvordan var det? Nei, det er jo det største du kan oppleve som en fotballspiller, og jeg hadde jo vært med, og, som jeg nevnte, i mange kvaliker og havnet sist, så jeg tror jo at jeg satte mer pris på det enn Bohinnen og Bjørneby og Myggen og den gjengen der som på en måte bare kom seilende på en fjøl og fikk alt opp i fanget liksom. Så jeg synes jo det var helt enormt og satte jo veldig, veldig pris på det. Og så var det jo, det første sjokket var jo varmen når vi gikk ut av flyet, så var det sånn, what the fuck, hva dette her altså? Hvor var det gikk ut da? Det var vel kanskje i Washington, tror jeg. Da var det der, ja. Eller New York, jeg husker jo ikke sånne små detaljer, men det var veldig varmt, og vi hadde jo en veldig kraftkrevende spillestil, så det skulle jo bli en liten utfordring for oss. Men dere spilte da med søppelsekker? Nei, altså dette er jo en sånn myte, altså når vi var i Norge, og vi spilte også en treningskamp mot Sverige, før vi dro over til USA, da trente vi med søppelsekker innenfor draktene for å prøve å simulere noe av den varmen som skulle komme i USA. Så dette har blitt litt sånn idiot forklart som en sånn, hvor dum går det an å bli? Vi trente med søppelsekker, men dette var altså før vi dro over, og det kan godt være at det ikke var kjempepositivt, men det var i hvert fall ikke negativt. Det er fortsatt den dag i dag, er det jo idrettsfolk som holder på med dette. Ja, de går til og med i høydehus. Ja, høydehus og når du skal, Gasser trente jo med dette nesten året rundt, for han hadde jo lett for å legge på seg. Okay. Og det er jo en sånn metode du bruker for å liksom miste vekt da. Det var en av de tristeste scenene jeg har sett i en film noen gang. Jeg husker ikke hva den filmen heter, men det er en britisk film. Der er en som skal slanke seg, og så tar han sånn plastfolie rundt hele kroppen. Og så sitter han og spiser en Snickers. Ja. Med det på. Det er bare sånn kontrast som er sånn okay. Det hjelper ingenting. Ja, jeg prøver jo alt jeg kan, men jeg må trøste og spise litt samtidig. Ja, men er dere nøye på kosthold nå? Ja. Og Erling Braut Haaland har jo fått mye oppmerksomhet, for han har jo sin egen YouTube-kanal der han kjøper disse biffene sine og hjerte, han spiser hjerte og drikker denne spesielle melk og sånne ting som Jeg tenker jo han på sporet av noe som den riktige vei, for jeg har alltid reagert på idrettsutøveres kosthold, veldig karbohydratdrevet, spesielt med langrennsløper og disse her individuelle idrettene. Jeg tenker så bare kosthold og mat har liksom i idrettsverden vært liksom synonymt med å bare dytte seg masse energi, men jeg synes jo Haaland jeg er veldig interessert i dette her da, så jeg synes jo han ekstrem på merke, og at han sannsynligvis også får et vilt bra utbytte av det. Men jeg vet ikke om det også om han influerer andre spillere til å gå etter ham. Han influerer for mange andre, for det er jo veldig mange som ser dette, og han er jo en veldig populær fyr. Altså det er sjelden du får en toppspiller som er så lite hatet, for at de aller fleste har jo sine hatere da. Ja. Men Erling har ikke så mye av det, og noen kritiserer han jo fordi at han gjør dette, og dette har ingen effekt, og hva bevis har han for det og sånn. Det skal ikke han bry seg om. At han gjør det og viser det for de som følger han, er jo helt fair. Men det er kommet veldig langt da. Mye lenger, for som du nevner, før så handler det jo bare om å stappe seg mest mulig pasta.
For pasta var greier, liksom. Ja, det var men nå, for eksempel i sykling, nå påstår de jo at sykling en ren sport. Det var det beviselig en haug med dopere før. Men de sykler jo mye raskere nå enn disse doperne gjorde tidligere. Så hvordan går det? Men da sier de at kostholdet, for eksempel, blitt et helt annet da. At de har tatt enorme skritt, og det betyr veldig, veldig mye. Hva de trykker i seg, og at det mye mer vitenskapelig enn det var tidligere. Og så vel dette hvileaspektet også. Altså man før kanskje gjorde mer sosialt, og man kanskje var på pub. Mens nå det jo et fotballliv nå. Det kanskje ikke så mange som tenker det glamorøse, proffe fotballlivet jo egentlig trene veldig hardt, og så skal du restituere på det litt kjedelige rommet du leier eller bor ved klubben din, og så det ganske monotone dager med gaming og film. Du skal bare slappe av. Ja da, det veldig mye det. Og en av de andre forskjellene som har kommet i forhold til min tid, dette som heter prep. Nå bruker de ofte en time før trening for å kunne trene. De gjør masse øvelser inne i vektrom og med strikker og sånne ting, bare for å skadeforebygge og gjøre seg klar til å kunne ha trening. Men jeg gikk jo rett ut. Bare satt i gang, liksom. Men det noe kunnskap fra altså alt med trening og kosthold jo kommet veldig mye lenger fra din tid, men det liksom, du har jo en sønn som toppspiller. Har du ting du kan gi han fra din karriere? Kanskje, det mer på det mentale, psykiske, hvor du kan bidra med noe, eller lar du han bare finne ut av livet selv? Nei, jeg kommer av og til med små ting når det gjelder rent fotballmessige eller mentale og sånne ting, men nå han veldig bra på masse av disse tingene da. Så han har jo en veldig bra idrettssyke i utgangspunktet. Og han jo en av de som, ja, han lever sunt, og de spiser bra, men han kan også ta gjerne en pizza, han altså. Ja. Så det noen som helt ekstreme. Ja, det mange som ikke spiser pizza, for det for mye hvetemel. Ja da, sant. Så, men gjennom hele oppveksten så har jeg jo prøvd å guide han litt, men det jo gjort litt forskning på at det nå mange sønner av tidligere landslagsspillere som også på landslaget, så dette jo blitt forsket rundt da. Og kosthold blir jo faktisk nevnt i denne forskningen at de får bra mat, de lever sunt fra de ganske små, for det gjør ofte med. Og så det at det litt sånn normalisert å gjøre det bra. Og vi har ingen grunn til å måtte leve ut våre ambisjoner gjennom ungene våre. Så det ikke, vi tar av press da. For selv barn så det ganske mye press ofte. Og de lurer gjerne litt av og til på hvem vil dette mest. Det meg eller far min? Som egentlig har de største ambisjonene her. Så det å senke og beholde litt idrettsgleden, og så mengden av å holde på med mye da. Så han ser også på Martin Ødegaard, hvor faren, de har jo holdt på masse. Og han har gjort en syk jobb i forhold til Martin. Ja, han har en forståelse som ikke så mange har egentlig. Nei, han ser passningsalternativene. Ja da, definitivt. Man kan jo snu på det, altså, sånn, ville vi hatt mange av de idrettsprofilene vi har hatt over hele bordet, ville vi hatt de i dag hvis ikke det var for den svært så aktive idrettspappaen, som kanskje har vært toppidrettsutøver selv, og så ser vi sånn, ville Kaspar Ruud vært tennisspiller hvis ikke det var for faren, ville liksom ta alle landslagsspillerne og langrennsløperne. Det litt interessant det der, så tenker man sånn, ja, det her går i blodet, det talent. Men jeg tror den idrettspappaen, eller altså mødre også, det jo masse eksempler på, men den har nok en ganske essensiell rolle. Ja, jeg tror du har kanskje en følelse av hva tid du må pushe litt, og hva tid du må trekke det litt tilbake. Vi spilte jo veldig mye fotball fra Christian var veldig ung, og så det på et tidspunkt så sier kona mi at dere spiller jo ikke så mye fotball lenger, hvorfor gjør dere ikke det? Så sier jeg at, men jeg her, jeg har sagt hvis du vil spille fotball, så må du komme til meg og si fra, og da var han litt, synes han gaming var litt stas og sånne ting. Og så gikk det litt sånn, og så på en måte kom han over det, og så var det sånn, ok, here we go again. Så var det på han da. Men det å ta det steget tilbake da, for hvis du bare ligger og trykker til hele veien, så tror jeg så kan du bli lei. Ja, så må de finne ut at det jeg som vil dette. Når jeg vokste opp, jeg hadde jo ingen oppfølging. Det var jo det var null. Og da kom de i hvert fall innene fra meg selv da. Ville du bli keeper? Var det planen?
Eller? Ja, jo, det var lett å smigre da. Det var ingen som ville stå i mål, så var det sånn, kom igjen, du så bra. Og så tenkte jeg, ja, ok, da gjør jeg det da. Men jeg var ikke så stor da. Jeg var faktisk ganske liten. Jeg begynte først å vokse skikkelig. Jeg var 16 år. Men du var liten? Ja, så alle har vært små. Ja, men jeg var ikke stor for alderen da. Nei. Før jeg kikket inn når jeg fylte 16. Og da ble du The Viking. Ja, og det samme var jo med sønnen vår, og vi sa alltid, det lønner seg å være sent utviklet. Fordi nå må du være litt mer nøye med alt du gjør. Hvis du har et dårlig mottak da, og ballen spretter 1 meter vekk, da kommer noen og tar den fra deg. Sant? Men en ting er å si det, og en annen ting er å stå midt oppi det. For det å være, som vi pleier å si, det var stor og treg, det er ikke en god kombo, men det å være liten og treg, det er faktisk mye verre. Ja. Så det var ganske tungt da. Men så kikket det jo inn på et tidspunkt, og da ble jo alt mye lettere. Ja, det var deg, og så var det Vegard Ulvang, og Johan Olav Koss. Dere ble The Viking. Ja, ok. Ja, jeg tar den. Ja. Du må være legende for å bli det. Apropos det med oppvekst, jeg så det var et jævlig bra intervju med Van Persie i en eller annen setting, hvor han snakker om sønnen sin, som også er aktiv spiller. Jeg vet ikke hvor langt han har kommet nå. Men da var det dette med forventninger fra far-sønn-forhold hele pakka. Jeg synes han gjorde det veldig elegant. Sønnen hans hadde vært på trening, om det var for et eller annet nederlandsklubb, jeg lurer på han var Ajax. Så fikk han ikke spille da. Og så i bilen på vei hjem så satt han og klagde fælt, han er sønn da. Og så sa han, pekte, treneren er sånn, og laget er sånn. Og så sa han bare sånn, du faen, altså nå sitter du bare og syter hele tiden liksom. Nå sitter du bare og klager og syter. Jeg har ikke hørt en dritt at du har sagt noe, hva du gjør for dårlig. Og så sa han bare sånn, altså jeg kommer til å være glad i det uansett, hvis du har lyst til å spille fotball, eller ikke lyst til å spille fotball, spiller ingen rolle for meg. Så lenge du gjør det, så er jeg happy. Men hvis du mener at du har lyst til å bli profesjonell fotballspiller, og sitter og peker på alle eksterne faktorer som er grunnen til at du er mislykket, så må du ta deg sammen, fordi du kan ikke drive og skylde på alle andre. Du må liksom, hvis du virkelig vil dette her, så må du ta ansvar selv da. Men hvis du ikke vil spille fotball, fine by me. Og da var det sånn, da hadde han gått litt i seg selv da, og kom seg inn på lagen og sånt også da. Så jeg tror det er den der balansen at jeg forventer ikke at du skal være i førsteelveren eller bli fotballspiller, men hvis du faktisk vil dette her selv, så må du jo faktisk, så forventer jeg nesten å se at du er seriøs med det også. Ja, og i en sånn situasjon så tror jeg det er veldig lett for foreldre heller å hjerter med. For vi er jo veldig glad i ungene våre, og vi vil ikke at de skal ha det vondt. Så i en sånn situasjon så er det lettere å si seg enig med sønnen, og det er dritt, og han forstår ikke han treneren. Så jeg tror jo det å ikke være sånne curlingforeldre som skal ta vekk alle hindringer i veien for ungene våre. For problemene, altså utfordringene kommer før eller senere, uansett da. Og hvis du ikke blir herdet bitte litt underveis, så blir det mye vanskeligere. Så jeg tenker at det å la de ikke, altså når unger virkelig sliter, det har jeg respekt for. Det skal vi ta på alvor, men litt sånne greier underveis, det må de tåle oss. Ja, de må det. Nei, men det som er vanskelig også er å gli inn i det sosiale, komme seg inn i et lag og skjønne alle disse her bevegerne som er innenfor et fotballag, og også bli venn med treneren. Treneren kan jo ødelegge et liv, vet du. Ja, og det føler jeg jo, selv i dagens fotball, hvor det er ofte så store, altså det er så store organisasjoner, det er så mange ansatt for å sørge for at det faller på plass, at vi vinner de kampene da, og vi har de rette spillerne og alt dette her, og så på tross av denne svære organisasjonen som skal få dette på sted, så er det en flaskehals, og han er treneren. For da er det bare en mann til slutt som bestemmer uansett da. Og han kan like deg eller ikke like deg. Og vi tror jo at det er et naturlig bra økosystem der de beste spillerne bare på en måte flyter oppover, og til slutt så ender de på toppen. Jeg tror i fotball-Europa så er det enormt mange spillere som er feil evaluert. Altså, de er på feil hylle. Noen er høyere oppe enn de burde være, og noen er lavere nede. Det er masse kjempegode spillere der ute som nesten aldri spiller kamp. For de har så svære tropper, og det er mye snakk om at spillerne i dag spiller alt for mye. Det er rovdrift på spillerne, og det er fair, men det gjelder noen veldig få. En mye større problem er de som nesten aldri spiller fotball. Hvem sitt ansvar hvis man havner i en sånn situasjon? Det kan være jo langt ned på juniornivå og sånne ting. Og er det et eget ansvar da, at hvis det er på kant med treneren eller at du kommer ikke inn, burde du da flytte på det? Burde du ta ansvar selv, eller bare
holde hodet ned. Nei, det er jo det. Liksom, hvor mye skal du bare stå i det, og til slutt så kommer han til å se lyset, han treneren. Så du må, det å treffe på rett med klubbbytter og sånne ting, tror jeg er ekstremt viktig. Da. At du er på rett plass til rett tid. Noen spillere får akkurat han treneren som ser deg i, jeg vil ha deg i den rollen, og der skal du spille, liksom. Mens andre gjerne spiller deg ut av posisjon, og så får du en liten skade, og det å kjøpe en spiller det er jo nesten sånn bare 50% suksessrate. Altså, du treffer jo bare på halvparten, nesten uansett hvor mye penger du betaler for. Ja, men jeg så noe om Garrick som er nå trener i United. Han ville jo vite hvor er det spillerne selv vil spille. Hva er det du vil gjøre? Hva er det du gjør best på det laget? Eller hva føler du selv at du er best på da? Og så har han flyttet litt på dem, og så nå får de lov til å gjøre mer av det de digger da, på en måte. Ja. Og det er jo et dilemma for eksempel i forhold til VM da, der et lag for eksempel har de beste spillerne spiller omtrent i samme posisjon, sant? Og da blir det lett å begynne å skyve litt rundt på ting og bygge om laget og spille der, eller skal du bare stå i det og ta en som kanskje er litt dårligere i utgangspunktet, men han spiller nå der. Frankrike og Brasil og Spania, den dekningen de har, 2 venstrebekker, 2 høyrebekker, fy fader for. Og det har jeg ofte tenkt på denne trenerrollen ved siden av å være filmregissør. Jeg tror det er det mest kompliserte yrkene som finnes i hele verden. Men det er jo veldig... Ja, eller hvis du er entreprenør og har ansvaret for at det bygget skal bli ferdig. Det er altså... Eller du tenker på denne T-banelinjen til Fornebu, som ligger verdens største hull, har vi jo gravt her borte. Men de skyver på fristen ute, så der kan de bare hente noen ekstra milliarder og sånn. Så men det er et veldig godt poeng det du sier da. Jeg er jo veldig fascinert av film, og det at du kan ha de beste folk og de største ressursene, og så likevel så blir det en ganske dårlig film da. Hvis du har andre sånne low budget greier der bare på en måte brikkene faller på plass, og det å organisere det, liksom, jeg er jo veldig interessert i det teamaspektet av det. Hvordan bygger du et godt lag, hvordan bygger du en god kultur. Jeg synes band er jo kjempefascinerende med akkurat det samme da. For at, den syke dynamikken som finnes internt der folk gjerne ikke engang egentlig liker den samme musikken, og hvem skal ha penger for T-skjortesalget, og du kom inn og nettopp, jeg har vært med lenge. Og han har lagd alle låtene. Sant? Og hvorfor får du så mye penger, selv om du skriver, jeg liker mye, altså, alt det der er jo dritfascinerende. Og fotball da. Jeg sammenligner ofte det med musikk og idrett. Altså det å være på scenen og idrett, for du er aldri bedre enn ditt siste show. Og sånn er det i fotball også. Du er aldri bedre enn din siste kamp. Så toppidrett og showbiz er veldig likt. Ja, og du går jo ut på scenen da, som musiker, for å levere en bra prestasjon. Ja, og uten å være for mye. Det er en balanse. Du skal være kul, samtidig som du skal virke jævlig tøff. For hvis du vil det for mye, jeg ser ofte fans som anklager spillere for ikke gidde, og de jobber ikke hardt nok og blir ikke for trakten. Det går også an å ville det for mye. Du har høye skuldre, sant? Du binder deg. Og da blir det feil. Da er det ikke det riktige uttrykket som kommer ut. Ja, han må bare si det, for det er et bra quote, synes jeg. Sønnen min var akkurat i Barcelona. De spilte kamp på fredagen, så fikk de et par dager fri, så han dro til Barcelona. Gikk på Eric Clapton-konsert. Han er jo godt opp i året da, og han er jo kjent for liksom, Clapton is God var jo graffiti i London, og han er jo kjent for disse enorme gitarsoloene der han bare måtte, så ble han spurt, hva tenker du egentlig på når du står der og har disse enorme improvisasjonene, og liksom, hva går gjennom skallen din? Så sa han, 99 ganger av 100 så tenker jeg bare hvordan i huleste skal jeg komme meg ut av dette. Og det synes jeg er litt kult da, for det viser bare at det der opphøya greiene, så er det bare sånn, hvordan skal vi fikse dette her da? Hvordan skal jeg lande denne her? Det er veldig godt poeng. For det er teknisk, og noen ganger så må du bare improvisere det, og av og til da så treffer du så riktig at det er bare at det er kunst. Men det er den der magien som tilskuer, som publikummer. Jeg har det samme selv, jeg har jo drevet med musikk nesten hele livet, men fortsatt når jeg ser pianister eller sangere, så tenker jeg at for meg er det fortsatt magi. Og det er, jeg husker fortsatt en av de første samtalene jeg hadde i den podcasten her med Magnus Carlsen, og dette her var jo da før han flytta og ble steinrik på sin eget business og alt dette her, hvor det fortsatt var ganske mye temperatur rundt hans VM-deltagelse da, på dette her langsjakk-VM. Og da snakket vi om at
så våger jeg meg fra Bortsett Magnus, så det, når jeg spiller lynsjakk på mobilappen min, så det sånn, i det øyeblikket jeg begynner å tenke, da går det til helvete med lynsjakken. Altså, ikke sant? Du må bare ha den motorikken inne, ikke sant? Og jeg tror det også litt sånn faktisk med fotball og de individuelle ferdighetene, at i det øyeblikket du begynner å overanalysere hva du skal gjøre og sånt, at ikke du har den automatikken, sånn som du bare ser de her sannsynligvis mest som det villeste eksempelet. Da. Det ikke noe tenkning der, det bare kroppen vet, og hodet vet hvor den skal. Og med en gang du begynner å tenke og sånt, og sikkert sånn der, jeg kan se for meg hoppidretten ganske sårbar der, eller kanskje golf, hvor det sånn øyeblikket spiller hele rollen. I det du begynner å overtenke, så går det til helvete. Så det var fascinerende at han liksom har liksom mye av de samme problemene, at han begynner å tenke selv i lydsjakk, så går tida. Det som å kjøre slalom, du må ha det i ryggraden. Ja, og de påstår jo at altså, verdens definitivt beste sjakkspiller jo Magnus Carlsen, men den nest beste jo en full Magnus Carlsen. For da ligger jo en del klipp ute der det full å spille, og det jo, da tenker jeg jo i hvert fall ikke så veldig mye. Men golf jo en enormt fascinerende greie, for ballen ligger helt i ro. Og det gjør at du får så veldig mye tid til å tenke, for ballen ligger jo bare der. Sant? Mens andre idretter så må du på en måte, du i bevegelse på et eller annet vis, eller mot objektet som du skal slå eller sparke i bevegelse. Og det så det annet jeg spurte, altså det var morsomt hvor mye av mine følelser rundt sjakk som også gjaldt han da. Så altså, det jo en uendelig avstand mellom oss to som spiller det, men jeg sa altså bare sånn, har du noen gang følelsen at når du slipper en brikke, da kan du ikke flytte, har liksom gjort ditt definitive trekk, så angrer du umiddelbart, men du ser det ikke før du i det du slipper brikken. Han sa, sånn det hele tiden. Sånn det hele tiden. Så det sånn du kan sitte og overanalysere og tenke, liksom, og helt til du slipper brikken, så faen, det gjør du feil. Jeg veldig interessert i sjakk, så jeg har vært med på noen sånne sendinger som Norway Chess har, sånn, så plutselig så sitter du altså i panel med Vichy Anand. Altså legende, og så sitter du rett på så skal du liksom være med i en sjakkdiskusjon da. Jeg har dette imposter syndrome som bare på turbo i en sånn situasjon også. Og hvor høy rating har du kommet opp, og hvor høyt sjakknivå du? Nei, jeg veldig lavt, jeg kan jo bare en åpning. Og hvis det litt lengre tid så jeg sånn opp mot 1000, men på kjappere så jeg på 800 liksom. Så, men jeg har jo aldri lært meg, og det har jeg sagt hele mitt liv. Jeg har masse sjakkbøker og sånn, men det jo kjekkere å bare spille. Sant? Jeg vokste opp med en onkel som het André Bjerke. Han sa at fotball sjakk med levende brikker. Alex Ferguson også sa jo det, manageren til Man United, at hvis han kunne gjort ting om igjen, så skulle han fått spillerne sine til å spille sjakk. Det mange likheter, selv med dette, liksom, hvor mye skal du gønne på det offensive mot det defensive. Og det defensive viktig. Og så det var jo en sånn litt kul diskusjon. Og noen brikker altså flyttet ut for hva du skal bruke dem til mye senere i spillet. Det ikke jeg. men Pep Guardiola og Magnus Carlsen hadde jo en sånn et snakk der de satt sammen, og der snakket for eksempel at du overloader på ene siden da. Du kjører opp og så bang, så slår du til på andre siden for eksempel og det jo en ganske vanlig ting å gjøre også i fotball da, at du trekker motstanderen veldig over mot venstre siden, og så kommer den crosseren over på høyre der det mye mindre folk. Der det åpent. Jeg tenkte også på det Simen Agdestein, dette her bør for de yngre lytterne, kanskje de forbinder den med sjakk, men det her vel kanskje det ganske utrolig historie. Det en mann som da valgte sjakken foran fotballen, og han var på landslaget rundt da du holdt på, var det ikke det? På slutten av 80-tallet. Jeg kjenner Simen veldig godt, jeg. Du gjør det? Ja. Så, han morsom da. Ja da, og det som skjedde var jo at han var en eksepsjonelt god fotballspiller. Altså, han spilte på Lyn. Han var veldig god, altså. Men han måtte velge? Nei, han fikk en alvorlig kneskade. Veldig alvorlig kneskade, som var med og gjorde at han egentlig måtte gi seg. Da trodde jo hele Sjakk-Norge at, for han var en av verdens beste da, at nå kan han endelig konsentrere seg om sjakken. Men han ble jo dårligere og til å spille sjakk. Fordi det fysiske og det mentale, de går jo litt hånd i hånd da. Så når han ikke fikk den der fotballgreia, så ble han vel faktisk litt dårligere og til å spille sjakk. Når han ikke hadde det andre komponenten i livet sitt. Men hva den største forskjellen på keeper
rollen på begynnelsen av 90-tallet for jeg regner med at du følger fotball såpass tett, og du kanskje snakker med dagens keepere. De bygd på samme måte? De har jo, av jeg vet, en mye mer aktiv rolle i ballfordelingen, for da spiller man mye mer bakfra og sånt også, men keeperrollen veldig radikalt annerledes fra da du holdt på til nå? Ja, det han. Ja. Mest på grunn av det du nevner med beina da. Altså du må, hvis en klubb skal ha en keeper nå, det første de spør etter, hvor god han med beina. Okay. Og, det har liksom, og du må være så modig da for å spille. Nå ser du jo at keeperen stiller seg jo med knottene opp på ballen og bare venter. Dess lenger han kan vente til nærmere motstander kommer, dess bedre det. For det åpner seg rom andre steder. Så du må jo være, og så går de i dass av og til, og det må du være mentalt tøffe nok til å stå i da. Men keeperen må faktisk være en god utespiller også. Veldig. Altså, og Arsenal-keeperen Raja jo enorm keeper, men også fantastisk med beina da. Og det betyr veldig mye for spillet deres. Og så blir jo de flinkere, altså corner for eksempel det var jo tøft når jeg også spilte, men ikke sånn som det holder på nå. Det verre nå? Ja, mye verre. Ja. Nå har de oppdaget hvor mye dødball faktisk betyr da. Så de legger jo enorme ressurser, de har egne dødballtrenere, ressurser nede i, og det å blokke keeperen gjør det vanskelig, for han jo en del av den pakken da. Beskytter ikke keeperne, var man mer beskyttet før, via dommerne og sånt, eller hva? Jeg tror bare det så mange folk da. Det så kaos. Trangt, det så mye kaos. Du skal løpe ut, men der står det jo en. Og så går du rett i han, og det jo ikke hans feil, han stod jo der. Altså, alle disse tingene her som... Og så måten de slår innlegg på generelt, når jeg kom opp sånn midt på 80-tallet, så var det jo vanlig at de bare slo han inn der med litt luft, så du fikk god tid til å beregne, og jeg var veldig aktiv i feltet, fordi det var lett å gå ut og plukke, liksom. Nå de mye flinkere til å slå de ballene inn. Hardt og lavt. Ja, så... og så jo ballene annerledes. Når jeg var i England så spilte vi en sånn mitreball som var ganske tung. Så du greide ikke å sparke den så langt, men han gikk i hvert fall beint. Når noen skjøt på deg, så gikk han rett frem. Ja, han gjorde det, men tenk deg med George Best når ballen veide 20 kilo. Ja, om ikke 20, så var det i hvert fall ganske tungt. Ja, og litt vann på ballen. Ja. Så, men ballene i dag, de flakker jo. Du ser ballbanen, så beveger han seg. Du må vente veldig lenge før du på en måte egentlig reagerer på den ballen da. Og alle disse tingene jo med å gjøre det vanskeligere. Så de som står i mål nå jo klart bedre enn det jeg var. Altså alt går jo fremover. Disse diskusjonene har vi av og til med sånne gamle lagkompiser kommer sammen, der noen mener at nei, vi var like gode, og vi hadde slått de, og det bare rør oss. Men hvem keeperen nå? Blir det Haiken, eller? Neida, det blir Nyland. Ørjan Nyland, han har vel egentlig fått den beskjeden. Han spiller jo ikke seriefotball, han sitter på benken i Sevilla. Og det jo en utfordring, men Frode Grodås før VM i 98 spilte ikke 1 minutt med seriefotball den våren, 0. Det sant? Ja, så det går an da. Og nå hadde vi jo et par kamper nå i vår, og da var jo Nyland bra, og jeg synes det beundringsverdig at han greier å være så god da når han kom på landslaget, når han spiller så lite klubbfotball. Jeg fikk helt nøye hvis det gikk mer enn 2 uker uten at jeg spilte en kamp. Ja, satt du mye på benken? Ja, jeg gjorde jo det også. I Tyskland, eller? Så i Tyskland, men også særlig på slutten i England, da jeg var litt sånn, holdt på å falle fra hverandre. Men av det, for eksempel siste seriematch i England var sånn 20. mai da. Og så hadde vi kanskje en landskamp en måned senere. Ja. Så du måtte holde det gående. Da fikk jeg kanskje Norges fotballforbund til å arrangere en kamp for meg. Så jeg fikk spilt en match. Ja. Så for eksempel, jeg husker jeg spilte i Egersund, lokaloppgjør mellom Eik og Eiger. Det en av de sykeste lokaloppgjørene som finnes da. Sant? Og så spilte jeg en omgang på hvert lag. Det var masse folk, det var hornmusikk, og i pausen så skulle noen lokale politikere ta straffer på meg da, i pausen da, straffekort. Og så det en som kommer bort til meg, så sier han, jeg har veddet 500 kroner med kameraten min om at jeg skal score på deg. Gidder du kaste deg til høyre? Så tenkte jeg, litt uskyldig korrupsjon kan jeg jo alltid svære med på. Så han springer jo frem, jeg kaster meg til høyre, og han skyter utfor til venstre. Det veldig bra. Hva jeg tenkte på med det jo sånt, for at folk skal forstå den der
Jeg tror det vanskelig å sette seg inn I for de som til og med ga seg med fotball tidlig, for jeg har et distinkt minne av corner. Jeg juniorspiller på Bærum Sportsklubb. Så jeg litt tynn, men jeg høy og rask. Men den overgangen, og jeg vil tippe det kanskje nesten sånn en type lik overgang hvis du kommer fra norsk fotball til engelsk fotball, eller ut til virkelig på toppnivå. Det der med corner helt fast. Jeg får nesten gåsehud å tenke på den første corneren jeg spilte med A-laget til Bærum. Altså da, du kan hevde deg på alt mulig, du kan lese spill og involvere deg, men den krigen I det den corneren ble slått, det nesten sånn der, det kaoset på D-dagen som du ser I filmer, at du aner ikke hvem som på laget ditt, hvem, det albuer, knytting, og det så det bare sånn, det 3 sekunder med bare ingen vet hva som skjer. Og så plutselig bare og det bare, jeg ble så fascinert, bare sånn, fy faen, dette toppnivå, liksom. Det noen som vet hva som skjer på corneren, og blir enda mer fascinert når du ser TV-bilder da, at det en mølje med 10 stykker som bare slåss, så det en som bare faktisk har øya på ballen, og liksom 2 meter opp I været, og finner den luka. Så den corner helt spesielt. Men det går ikke lenger. En kan ikke holde på, det bare en brytekamp. Og nå var det jo I den Arsenal-West Ham-matchen var det jo en helt så avgjør, det en var-situasjon da, som avgjør ligaen. Så hvis de lar dette målet stå, så vinner Manchester City. Tar de det vekk, så vinner Arsenal. Og jeg synes jo de gjorde en riktig avgjørelse, fordi at en West Ham-spiller har en arm på en måte over brystet på keeperen da. Men hvis du ser alt, hvis du tar bare et stillbilde av den situasjonen, og ser på alt annet som skjer I den situasjonen, alle de andre spillerne, hva de holder på med, altså Declan Rice da, som det stod en eller annen plass, han utfører jo det 100% korrekte Heimlich-grepet. Der du skal, når du har satt noe I halsen, så skal du ta rundt I bak, og så skal du klemme til, sånn at denne kjøttbiten kommer susende ut. Så det alt for mye, det går ikke lenger. Men det var riktig å annullere det. Jeg synes det var det. Så vi lar det bare passere, men et eller annet sted man setter grenser, men vil ikke hvis man har blåst straffe på alt der, så vil man jo oppført seg bedre I zonen der. Holde rundt hverandre, burde jo bare vært straffe. Burde ikke det? Jo da, men de har... og greia at det betyr så mye da. Du får så god uttelling hvis du greier å gjøre dette på en bra måte, at det kommer bare til å bli verre og verre hvis de ikke setter foten ned på en eller annen måte. Da. Men kan Ødegaard da ta det trebbel? Kan han både ta Champions League og VM og Premier League og VM? Ja, faktisk, den hadde jeg ikke tenkt på. Og den ligger jo definitivt I potten også. Ja, tenk hvis han gjør det. Ja. Nei, jeg tror Norge vil ikke VM, altså. Det kan jeg bare si med en gang. Hva oddsen da? Norge kommer ikke til å vinne VM, og det som jeg helt sikker på jo at vi jo optimistiske og ser frem til dette, men bare vent, når Norge ryker ut så bryter helvete løs. Litt sånn som med Drillo I 94 fordi at da blir det jeg har vært med på 4, jeg var med I OL I 84, jeg var med I VM I 94 som begge som spillere, så var jeg med som trener I 98 og EM 2000 da. Og det samme skjer jo hver gang. Helvete bryter løs når Norge ryker ut. For da det jo et eller annet som har gått galt, og som har vært for dårlig, og da begynner den store skjelleganskningen. Kanskje hvis vi kommer til en kvartfinale da, så vil folk synes at, men ok, det får vi ta. Ja, men nå har vi et skremselsvåpen. Først kommer Ødegaard, og så kommer Haaland inn foran. Alle vet hvem det alle har sett dem. Det jo litt, folk kan jo pisse på seg av mindre. Ja, men det klart, jeg tror ikke Frankrike gjør det. Det tror jeg ikke. Og Senegal har vel også ganske bra selvtillit, men Irak, I første match, blir jo 100% et nøkkeloppgjør. Irak har mistet Drillo. Ja, det har de gjort. Men den må vi vinne. For hvis vi ikke vinner den, så vi siklet og sykler oss. Ja, da må vi ha en 10-0-match, sånn som med San Marino, så at vi får en flying start. Irak slo Bolivia. Gjør det? Ja, det gjorde de. Men Bolivia jo et lag da, som seiler veldig mye på den hjemmebanefordelen når de spiller opp I 3000 meter. Over 4 tror jeg det. Ja, det veldig høyt. Den tror vi mistet her litt, fordi det her med dagens keepere, som må basically være utespillere på sett og vis, være den 11. utespilleren. Men vi hadde jo en som var like forut sin tid her som Drillo var med taktikk på 90-tallet. Møtte du Higuita noen gang? Nei, det gjorde jeg ikke. Nei. Men det var en del av disse, han gjorde dette berømte skorpionsparket på Wembley, som jo legendarisk, og noen sier, men assistenter man hadde,
hånda oppe. Ja, eller flagget men han oppe for- gjorde det med vilje. Ja, altså, jeg vet ikke, men det er jo i hvert fall en helt syke ting å gjøre da. Men keeperen til Mexico, Jorge Campos, som spilte mot første match i VM 94, han var jo også en sånn som var veldig langt ute da. Han var jo bare, jeg tror han var 1,72 høy eller noe sånt. det er Han var vilt. ekstremt liten. Med spenst. Og Jostein Flo knuste han jo i lufta hver gang, og fikk frispark mot seg hver eneste gang. Noe som var helt sprøtt egentlig, for han gjorde jo ingenting annet enn å gå opp og bare vinne den ballen. Ja. Men det til Helge Huit, jeg vet ikke, husker på Italia-VM når han var jo en karismatisk skikkelse der også, men apropos, der ble vel han en kjempesyndebukk når han skulle drible Roger Milla, Ja. og Roger Milla bare fisker ballen, og så kjører han går inn på åpent mål. Og så husker jeg Higuita sa at dette har aldri skjedd meg før. Nei, det nekter jeg å tro, altså. Med den spillestilen så må det ha skjedd før, altså. Men du møtte Cantona noen ganger? Ja da, det gjorde jeg. Det er jo et fælslig minne. Det er en av de verste kampene. Vi tapte 5-0 for Tottenham mot Leeds, når Cantona spilte der. 92. Jeg tror vi greide å gå i offside en gang. Det var det nærmeste suksess vi var gjennom hele matchen. Så ja, han er jo blitt en myte da, en større altså spilleren Cantona har jo ingenting mot alt det andre. Ja, nå er han jo helt spes, nå er han jo Ja. poet. Ja, Han poet og filmstjerne. jeg drar rundt og har sånne one-man-shows som er litt rare. Litt rare. De er veldig rare. Han prater jo om sild og måker og Ja. Sånn. Hva er de 3 keeperne hvis du skal uten å tenke for å ta liksom sjakkverden, hvis du bare skal tenke, sånn, de 3 keeperne som imponerte deg mest? Jeg har sett Maier der. Hvem er liksom de 3 store keeperne i vår tid? Jeg var en veldig fan av en russer, eller Sovjetunionen, eller Renat Dassajev, het han, en veldig høy... Hvis noen har sett det der enorme målet som Van Basten skårer i EM et eller annet, så han står i mål der da. Men han synes jeg alltid var en bra keeper. Neuer har jo vært med og flyttet grenser. Manuel Neuer, tyske keeperen, som ikke skal være med i VM, foreløpig i hvert fall, så får vi se om han melder seg på noe helt på slutten. Men han var jo en som tok dette med å spille og, altså, ute da, og bryte langt ute på banen. Det er flere som har holdt på med det, men han var jo en som på en måte satt en standard og satt i system på en helt annen måte da. Og så er det jo, må jeg jo si at Peter Schmeichel, han var altså enorme på mange måter da, med utkastene sine, med hvor aktiv han var, hvor uredd han var. Og han gjorde også en del feil, men det var som om det aldri hadde skjedd. Nei. Hvis han bommet på et eller annet, så bare gikk han videre som om ingenting hadde skjedd da. Men han hadde også litt sånn, jeg synes han hadde litt sånn rar kasteteknikk, kastet seg ofte litt sånn på magen og sånn, men var en enorm keeper da. Så, men Brian McClare, som var en lagkamerat av han i Manchester United, han skrev en bok med en slags dagbok over sesongen, og der skrev han om Peter Schmeichel. Han er tilbake etter operasjonen, men den var mislykket, for han vil fortsatt ikke innrømme når han har gjort en feil. så Han opererte i hjernen. og det er rart, han endte jo plutselig opp med å stå opp for Manchester City da. Plutselig, så han er jo en skrue på mange måter da, men som keeper så var han enorm. United likte ikke det. Nei, det forstår jeg. Ja, var det ikke sånn isfront mellom Schmeichel prøvde å få kontakt med Roy Keane der i tunnelen en gang? Det er en sånn Jeg tror Roy famøs Keane video. slo han ned i garderoben en gang. Det er en sånn historie om Oi, det. wow, så vi At har han bare de- klabber til han. Hva da? At Roy Keane slo ned Peter Schmeichel i garderoben. Roy Keane slo ned noen og en hver han. Ja. Han ble forbanna, vet du. Og så ventet han ikke på dommeren heller. Når Paul Ince sto inne der og skulle prate, så gikk bare Roy Keane ut. Og så fulgte hele United etter. Ja. Så står dommeren og han andre laget igjen i spilltunnelen. Da er Keane lei. Hvem er de råeste og eller de styggeste motspillerne som liksom har gitt deg virkelig noen i ribbeina? Ja, det er vel noen spisser der da, eller? Kanskje midtstopper? Jostein Flo. Han lagde helvete. Ja, Han har sikkert helvete og... Ja, men han hoppet på trynet mitt en gang, tror jeg. Når han spilte på Sheffield United. Ok. Og så da brakk jeg nasen, tror jeg. Den har vel gått noen ganger, men i hvert fall så sitter vi på bussen hjem da. Og jeg har samlet en god mengde med blodige papirlommetørkler som ligger på bordet foran meg da. For det er bare rant og rant. Så kom en lagkompis forbi, og så bare spiser han de. Sånn holdt de på da. Sånn gikk dagene.
Han var ikke redd. Nei, det var greit. Ja. Så han spiste mye han. Han Dere spiste ble- også andre ting. Men Dere det var ble greit. blodsbrødre. Ja. Og spiste han det. Nei, det var jo Les Ferdinand. Det var en Queens Park Rangers og England-spiss. Han var god, altså. Ja, han var jeg veldig han var fan sånn enmannsangrep. Ja, Altså. Han var steike. dritgod. Ja. Han var tung å møte, for han hadde en veldig god spenst. Ja. Så han gikk høyt, så ja. Mark Hughes. Mark Hughes var også en sånn syk Mark Hughes-historie. Han var i Barcelona, men så gikk det liksom passe, så han gikk på utlån til Bayern München. Så skulle vi med Borussia Mönchengladbach spille omkamp i cupen mot Bayern München. Men dette var da plutselig på en sånn internasjonal dato, så Wales hadde landskamp i Slovakia eller et eller annet, eller Tsjekkoslovakia, noe sånt, samme dag. Så han kunne ikke være med. Uli Hoeneß, stor mann i Bayern München, han sendte et fly, han. Så når han var ferdig med matchen der, så fikk han rett ombord på flyet og sendte han til München. Og plutselig så gikk det sånn sus gjennom publikum. For da kom ute i matchen, og han rakk jo ikke kampen. Men det ble jo ekstraomganger. Og han ble satt innpå og spilte sin andre kamp for dagen. Og i Tyskland er det veldig sånn, litt sånn sjakkbetont, det er veldig taktisk da. Så at han kom på banen, det fucka jo med hjernen til både treneren vår og alle spillerne. Så han var med å vippe, han skåret ikke, men han var med å vippe den kampen. Yes. Bayern München sin vei da. Fy fader. Ja. Herregud. Det er utrolig. Ja, det Flo-brødre nå, det er nesten sånn, hvor blir det av den fotballdokumentaren om Flo-brødren, eller Flo-familien? Altså bare, det er jo vanskelig for unge mennesker. Jeg bare ser hvor mange som sier hvor undervurdert Tor André Flo er i forhold til kanskje hvor mye vi har de klubbene han har spilt for, og de målene han har gjort, og det nivået han faktisk var på i sin tid. Det er liksom kanskje litt undervurdert i den sånn store norske fotballhistorien. Ja, jeg tror du har rett i det. Altså. Han på sitt beste var han helt enorme. Altså, Drillo var jo sånn hvis du slo opp på en kantspiller da, som hadde en bekk i ryggen, og du sto liksom feilvendt, det var en dårlig passning. Hva skulle han gjøre med den, liksom? Så hvis du får ballen feilvendt, så skal du i grunnen bare... Han likte jo ikke støttepasninger, men da skal du slå en støtte, så skal vi videre på en annen måte da. Men Tor André Flo var sånn, hver gang du får ballen, så skal du vende opp. Altså alle andre ikke gjør det, men Tor André, du gjør det. For han var så god da, at han kunne ta imot den og bare snurre rundt og komme seg fri uansett da. Nei, han var helt enorme på... og så gikk det jo litt nedover. Han hadde en veldig stor forskjell på hvor god han var på ulike stadier i karrieren, når du får, men på sitt beste, fy filla, det var helt enormt. Altså. Ja. Det må vi lage, Alex, en dokumentar om Flo-familien. Ja, jeg er med på det. Ja. Det finnes sikkert en haug med sånne... Hvis vi skal ta hele familien, så er det sikkert noe grums også, vet du. Det alle sånn familier har noe grums. Det blir sånn Ingebrigtsen-dokumentar til slutt, så bare det er noen fedre og onkler der som virkelig bare... Som vi avhørt. Ja. Jeg husker, det var jo, NRK hadde jo en sånn Hvem tror du at du er, tror jeg serien heter, som var sånn sexgranskingsgreier. Og det var jo veldig... Fant ikke Jon Almaas ut at han hadde en beste tippoldefar som var spedalsk, og det var noen sånne masse greier. Og så tok NRK kontakt med meg og spurte om det var greit at de gikk gjennom min familie, og liksom om de kunne lage noe på det. Ja, det var helt greit for meg, så kom de bare tilbake om at det blir ikke aktuelt. Og da begynner du å tenke litt da. Hva er greia her? Ja, hva er greia? Hva er det de har funnet for noe? Ja, men fant du det ut? Nei. Du ble ikke bitt av basillen? Nei, men det kan jo være at det var bare kjedelig. At det ikke var spenstig nok. Var for få spedalske i min familie. Altså, et eller annet da. Det var Sola-stranda. Så, men programmet var faktisk veldig bra. Jeg ble også spurt om å være i det, og jeg ble medlem av myheritage.com. Jeg tok det med alt det. Nå er jeg tilbake på 600-tallet. Nei, det er seriøst. Ja, det er helt sinnssykt. Nå har jeg vært der i 10 år, for det er cirka 10 år siden dette her. Når det programmet ble lagd. Så jeg har vært i det MyHeritage i 10 år. Og det er helt troverdig, men det som er helt spennende med det, er at du oppdager alle løgnene som familien din har levd med. Hvem var egentlig faren din, når det ikke var han? Ikke sant? Og det er jo så mange bakover. Og er det en feil, hvis det er noen som har påstått at de er faren din, og ikke er det, så syns det på det nå. Ok. Det er skummelt. Ja, jeg har masse konflikter gående rundt i Norges land nå.
Så det må du teste Men ut. du gjorde det best fordi du var på jakt etter en eller annen form for arv som hadde glippet mellom hendene på deg. En eller annen slekting som du skulle hatt penger av. Og det finner jeg på MyHeritage. Ja, det helt riktig. Men ok, la oss avslutte podden her med lite VM-tips. Har vi noe, vi pleier å sette noen bonger her, og vi ender vel bare opp med å bonge på favorittene. Fordi jeg litt skuffet over at du ikke tror at Norge kommer til VM-finalen. Ja, det var en journalist som spurte meg hvem har jeg rundt det beste angrepet av Norge og Frankrike. Og Norge har et veldig bra angrep, men å påstå at vårt angrep bedre enn Frankrike sitt, da skulle det være rimelig tøff i trynet. Altså. Og jeg tror det greit å ha litt det perspektivet også, da, når man går inn i det, at Frankrike i utgangspunktet ganske klart bedre enn Norge. Da. Og de min favoritt til å vinne. Til å vinne, ja, jeg vil si til å vinne det. hele greia. Hva med Brasil? Brasil usikker. Nå har de fått Ancelotti som trener, da, og det har visst nok hjulpet. Så det er litt sånn, men de har hatt en fæle periode siden forrige VM, der de skusla det vekk mot Kroatia, en match jeg var på, der de burde lett ha tatt seg videre. Da var de faktisk gode. Men de har hatt rør med trenere, og det er jo en sånn Neymar-psykose i Brasil akkurat nå. Han er jo tatt ut i den foreløpige troppen. Er det, ja? Ja, men, Hvor gammel er han nå? Litt usikker på nøyaktig alder, men han spiller jo nå for Santos. Han var jo ung lenge. Til Pelé. Og det er ganske dårlig lag, men han har skrudd på. Han har hatt veldig mye målpoeng de siste kampene, så jeg tror vel kanskje at han kan bli med da. Men da blir det jo et lite sånn Neymar-sirkus også da, som trener må liksom ta det med i beregningen. Den er grei. Den smalt jo litt dårlig for Solskjær når han fikk Ronaldo på laget. Ja, så, og Ronaldo kommer jo til VM. Ja, de er med i hele gamle gjengen. Messi skal vi, så det er jo... Ja, har Messi egentlig sagt det? Jeg tror... Jeg vet ikke, er ikke det sikkert? Det var i hvert fall ikke det for ikke så lenge siden. For det var litt rart. Mange følte at hvorfor han ikke gått ut og sagt at han skal være med i VM, liksom. Skal du gjøre det sånn jeg skal spille fotballkamp. Jeg spiller jo fotball. Jeg er jo i fotballmanntallet nå, og jeg skal spille for Sauherad. Ja, jeg får stadig vekk mailer fra han oppmannen deres, som prøver å piske TV 2 til å komme på banen, og dette er en begivenhet som må dekkes. Ja, det må jo komme. Da er jo jeg på banen der og avgjør, men vi har også fått inn forsterkninger fra Portugal. Oi, sann. Så nå, det er en som heter Santos, som var veldig stor på 70- og 80-tallet. Han har kommet inn enorm til å legge frispark. Han er over 60 år, men han smeller frisparkene fra midtbanen av sikkerhetsset. Så det er veldig gøy å se på. Ja, det høres Så spennende ut. plutselig så kan det hende at Sauherad rykker opp fra 6. divisjon. Så 2 Mavericks på laget, altså. Ja. Det er en grunn til at Solbakken venter litt med uttaket. Ja, jeg har ringt Solbakken og sagt for at jeg er i manntallet. Jeg kan ta den 26. plassen. Ja. Hvis man vil ha det litt moro i bandbussen, holdt jeg på å si. Men det er jo litt spørsmål om den kanskje 3. keeperplassen nå da, med Heiken ute og sånne ting. Er du villig til å ta på deg hanskene også? Ja. Bare jeg får være med. Ja. Nydelig. Skal du til USA, eller skal du se det hjemmefra? Eller? Nei, jeg skal til USA, men i hvert fall til Mexico først. Ja, det sa du, ja, stemmer det. Se åpningsmatchen der, og så skal jeg videre til New York. Skal jeg se Brasil-Marokko, som også er en veldig kul match. Marokko har jo også et veldig bra lag, og var jo kom jo til semifinalen i Qatar sist. Får du med deg noen av de norske kampene da? Så skal jeg se faktisk Norge-Irak som turist. Fordi at jeg er jo med TV 2, men når jeg har med, kanskje da, la oss si det, en sønn, så får ikke jeg lov til å være med på det, og det er helt fair. Det er den riktige avgjørelse. Eller det er vanskelig for meg å stå på siden og prate om Norge med... og kommer det noen lekkasjer ut fra den norske troppen, så kikker alle på meg. Er det du som har? Den er litt det er ikke, nei. Så det blir veldig stas å bare gå på det, og så reiser jeg hjem til Norge etter det, og så er jeg i studio i Bergen og dekker det derfra. Da blir du i Bergen. Ja. Hvis du er i Oslo, så må du komme på Kadettangen. Da er sånne VM-show. Skal du også ha VM-show? Ja. Det blir mye å forholde seg til her. Ja. Er det fotball, så er jeg med, vet du. Jeg er jo supporter. Ja. Stort sett. Ja, men det er bra. Jeg tror de går jo på litt uhamselig tidspunkt en del av disse matchene her, så det er jo litt sånn rart VM, men det kommer til å bli veldig gøy. Jeg er jo sånn som også forbereder meg litt på katastrofen, så la oss nå tenke at hvis Norge går videre, så er det en god ting.
Det bør vi greie, og hvis ikke så forstår jeg at da blir det tøft å være stående. Men vi kan risikere å møte Tyskland eller Brasil i neste match, liksom. Ja. Så. For å si det sånn, fotball-VM cirka dobbelt så stort som OL. Så det der vi ligger, liksom. Så, nesten like stort som Eurovision. Jeg vil si 3 ganger så stort som det også. Altså, det ingenting som større enn fotball-VM. Nei, i OL så får du ikke fredspris engang. Det gjør du jo når det gjelder fotball-VM. Gi den til han Infantino. Han har gitt bort en pris, og han trenger en ny. Nei, men det er altså et syke melkeku. Tenk FIFA da, den internasjonale fotballorganisasjonen som taper penger 47 av 48 måneder i en 4-årssyklus. Så tjener de alle pengene sine på 1 måned, eller 6 uker har det blitt nå da. Ja. Så de skal jo melke dette her maksimalt. Så det er litt synd, jeg synes jo det er synd at det er så dyrt. Det er liksom... Og nå blir det sånn halftime show så det blir litt sånn amerikansk vibe på dette her. Shakira skulle inn der og... Ja. Men har du betalt billetten din selv? Hvor mye kostet billetten? For Norge-Irak, for eksempel? Norge-Irak, den er litt usikker om jeg må få den av sønnen min, men han må kjøpe den billetten. Ja. Men hvor mye kostet han? Hva var prisen? Han må ut med 5.000 kroner for den billetten. 5.000? Ja. Det er jo ikke dyrt i forhold til basket. Hvis du skal sitte ringside på basketkamp i LA og se Lakers, så er det 50.000. Ja da, men jeg tviler på om spillerne må betale 50.000 for en billett som de skal gi til sin familie. Ja. Og det er det vi snakker om her. Ja. Og for kampen mot Senegal så er det 6.000, og for kampen mot Frankrike så er det 7.000 per billett. Og det er du kommer inn på Jack Nicholson-vis. Ja. Men det er sikkert de billigste billettene også, så du skal opp på VIP-tribuner, så jeg tror du bikker ganske fort 50K på kvartfinale, semifinale, finale. Finale får du kanskje ikke billett engang, men det er sikkert opp i 100.000 hvis det er liksom, da begynner det å bli usmakelig. Da begynner det å bli rimelig drøyt da. Men vi må huske at vi må holde av penger til skatt. Ja, det er noen greier. Vi hadde hatt råd til det hvis vi var fra Sveits. Ja, men det er jo noe om at du må skatte de pengene til USA, og det er masse greier som de fortsatt holder på å jobbe Tariffer heter det der. Så... Tariff. De hadde jo sånn skattelotteri, husker du det? Hvor liksom noen en viss del av befolkningen skulle få litt skattelette. Det var vel i fjor, eller snakket om. Men det var et eksperiment da. Ja, det burde vi hatt med VM også. At vi burde hatt et VM-lotteri, hvor liksom kanskje 1000 tilfeldig utvalgte i befolkningen får tilbud om billett til USA. Det er ikke dumt. Dyrke fotballen litt. Du likte den ideen der. Ja, det er jo litt spenstig da. Men er vi ikke et sånn type samfunn som har sagt at det er helt urettferdig? Enten er alle eller ingen. Ja. Men Wolfgang, du burde jo jobbet som Stoltenbergs høyre hånd. Ja, det er drømmen. Ja, så skal jeg ha en sånn billett. Hvis jeg bare får litt sånn enda mer power i den sjappa her, at jeg kan begynne å tjene enda litt mer penger, så skal jeg få meg bare sende ut. Da skal vi starte lotteriet selv. Da kan du sende ut meg som utegående reporter, sammen med Torstvedt. Men er ikke det en sånn greie for sånne YouTuber da, Mr. Beast, som har sånne greier der folk kan vinne $10 millioner greier? Dette er jo noe som kan løfte dette til neste nivå, tenker jeg. Har TV2 lyst på sånne konsepter? Kan du trekke litt i trådene der, Erik? Så har vi en plan til EM, kanskje? Kan teste ut der. Men jeg må prioritere. Det er vel Sauherad først. Helt klart. Sauherad skal til VM. VM for klubblag. Du, formidabelt, Erik. Takk for tida og besøket ut på Fornebu her. Veldig kjekt å være her. Takk for meg. Godt VM. Takk til sammen. Heter det godt VM? Nei, det heter egentlig at Norge skal vinne. Uansett. Du er opptatt av det, ja, jeg mener at Norge har muligheter. Vi har veldig sterkt lag nå. Jeg tror aldri vi har hatt et så sterkt lag på alle steder. Kanskje litt dårlig forsvar. Nei, men det er much improved. De er gode, synes jeg. Så optimistisk. Og så får vi se hvordan norske vikinger takler den syke varmen som kanskje får det. Det er så vestlandsk edruelighet, og jeg har jo foreldre fra Hordaland og Rogaland, og jeg kjenner igjen den, liksom, her sitter liksom pessimismekraften, og så er det optimismen selv her. Ja, jeg er aldri pessimist. Hverken ene eller andre veien. Nei. Og du skal gå bra. Du er skuffet i livet. Jo, men jeg blir veldig lei meg når laget taper. Altså... Er noen lag, når de taper, så er det veldig trist, og særlig hvem de taper mot også. Ja. Eller for. Vi slår Frankrike og taper mot Irak. Det har holdt i masse. Ja, men det holder gjerne det da. De fleste lag går jo videre fra pulja, så la oss håpe det blir oss. Ikke sant. Takk for praten. Yes. God tur over. Fantastisk. Vi ses om kun kort tid.